President, mitt spørsmål til nærings- og handelsministeren slik. Entra Eiendoms nye store engasjement i markedet for grønne datasentre, både på eier- og driftssiden, har vakt betydelig bekymring hos private og offentlige aktører, særlig i Distrikts-Norge. Aktører som heller ville sett en statlig aktivstøtte enn å bli utkonkurrert av staten selv. Ser statsråden at det statlige eierskapet kan oppfattes negativt i en slik sammenheng, og vil dette påskynde det varslede arbeidet med å redusere statens eierskap i Entra? Statsråd Giske. Bygging av datasentraler er ikke et regulert marked. Ved behandlingen av stortingsmelding nummer 29, 2008-2009, Entra Eiendom AS, uttrykt flertallet i næringskomiteen, jf. innstilling S nummer 264, 2008-2009, at det ikke er behov for å pålegge ekstra restriksjoner knyttet til hva slags type eiendommer Entra engasjerer seg i, og at det ikke er nødvendig å legge konkrete føringer på hvor stort areal selskapet leier ut til private. Hverken i innstillingen eller i debatten i Stortinget ga representanter for Høyre eller Frp uttrykk for noe annet syn. Deres hovedpoeng var å åpne for privatisering. Etter forslag fra regjeringen har Stortinget nå åpnet for dette. Entra er allerede i dag utleier av lokaler til datalagring, og har en rekke leietakere, også statlige virksomheter med betydelig databruk. Kundenes behov for datalagring er økende. Ved å samle datalagring i et spesialisert senter kan det oppnås betydelige besparelser i energiforbruk, og at verdifulle arealer i sentrale kontorbygg frigjøres. Entra er et selvstendig rettssubjekt som opererer i konkurranse med andre markedsaktører. Entra vil få en konkurranseulempe i markedet dersom de pålegges særskilte krav. Om Entra velger å engasjere seg innen bygging av et datalagringssenter, skal det være basert på forretningsmessige vurderinger. Entras planlagte rolle i et grønt datasenter er knyttet til oppføring av bygning og driften av denne. I tillegg vil Entra knytte til seg kompetanse fra ulike teknologileverandører. Og det er jo også sånn at det er fritt fram for andre private eiendomsaktører å gå inn i disse datasentrene dersom de ønsker det. En rekke distriktskommuner ser på muligheter for å dekke datalagringsbehov. Gjennom virkemiddelapparatet er vi i kontakt med slik initiativ, og vi har støttet opp om det. I samarbeid med FAD og andre relevante departementer har Næringsdepartementet gitt dette stor oppmerksomhet. Innovasjon Norge er en viktig støttespiller i den forbindelse, med sterk involvering av Innovasjon Norges kontorer, så vel i de potensielle utenlandske investorenes hjemland, som i de aktuelle norske fylkene, samt ved hovedkontorene i Oslo. Jeg har selv vært deltaker i dette, blant annet ved å snakke om disse initiativene overfor store aktører i USA. Det er likevel ikke til hinder for at kommersielle aktører ser muligheten for å dekke et eksisterende behov. Det er nødvendigvis ikke en motsetning mellom innholdet i de ulike initiativene, og det må også sånn være, at også de initiativene vi har i distriktskommunene må være konkurransedyktige opp mot andre aktører, om det er private eller om det er statseide Entra. Når det gjelder arbeidet med å redusere statens eierskap, er det min vurdering at vi ikke har dårlig tid. Dette påvirkes ikke av Entras eventuelle engasjement i et datalagringssenter. Entra går godt og gir god avkastning. Et eventuelt nedsalg er først aktuelt etter en vurdering om enkeltbygg skal føres over til staten, og når vi finner en egnet partner eller kjøper. Representanten Flåtten til oppfølging. President, jeg takker for svaret. La meg bare få lov å understreke at jeg husker utmerket godt hva jeg både sa og mente i stortingsdebatten for en tid tilbake om dette. Jeg vil også understreke at Høyre mener ikke at ikke dette skal skje på kommersiell basis, og vi ønsker heller ikke å ha noen restriksjoner på selskaper selv om de er eiet av staten. Det som var spørsmålet mitt i denne sammenhengen er at jeg ser at det må være en ukomfortabel situasjon, det er mulig det er bare jeg som ser det, ikke statsråden som følger det, i dette at statsråden har talt varmt om disse prosjektene i distriktene, samtidig som man nå ser at det blir et problem for det statlige selskapet som går inn i den samme konkurranseflaten. Mener statsråden at det er en lik konkurranse her? Ser han noen problemer? Statsråd Giske. Det vi definitivt i hvert fall må fastslå er at det ikke er slik at Entra investerer for statens penger. Entra er et helkommersielt selskap som skal investere ut ifra avkastningskrav.
og som må gjøre sine investeringer ut fra kommersielle vurderinger. Slik sett det likeverdig konkurranse mellom det Entra gjør og andre aktørers virksomhet. Så det derimot ikke sikkert at de gjør det samme, fordi at det ulik type datakapasitet som trengs. Noen servere, så vidt jeg forstår, trengs å være nær kunden, rask responstid og kanskje også tilgjengelighet til den hardwaren som lagret, mens andre ting kanskje har en langsiktig lagringshorisont, store mengder lager som skal datamengder som skal lagres. Det var jo dette jeg for eksempel snakket med Facebook og Google om da jeg var i USA i november i fjor. Store behov for datalagring, og Facebook valgte jo da Finland i nær konkurranse med distriktsalternativ i Norge. Så jeg har et godt håp om at vi kan være konkurransedyktige på en slik arena i fremtiden. Representanten Flåtten til oppfølging. Hvorvidt det statens penger eller ei kan jo diskuteres. Jeg tror nok at man ute i distriktene og rundt omkring i kongeriket oppfatter at det som heleid av staten, ikke bare selskapets penger, men også eiernes penger, det vil si staten. Men det blir litt mer akademisk diskusjon. Tilbake til inngangsspørsmålet mitt, hvor statsråden svarer på at han mener at han har god tid på å gjøre noe med Entra og et eventuelt nedsalg. Det jo brukt betydelig tid allerede. Statsråden kom jo til Stortinget for å få en nedsalgsfullmakt. Og selv om statsråden har god tid, så kunne det jo da være interessant å høre her i spørretimen om det noen fremdrift og progress i det arbeidet som han var her og ba om fullmakt til. Statsråd Giske. Det det. Vi har en god framdrift på det, og vi går gjennom bygningsmassen for å se om det da bygg som ble med Entra den gangen det ble utskilt, eller som i Entras eie nå, som mer naturlig for eksempel hadde hørt til i Statsbygg, og få en opprydning i det før Entra eventuelt selges eller fusjoneres eller får en annen eiersits. Men dette avhenger også av pris, en god kunde, fordi vi har god tid, som jeg sier, og Entra gir god avkastning. Trenger ikke vi å forhaste oss, vi vil prøve å få mest mulig ut av det til beste for fellesskapet. Men for disse datasentrene så spiller det jo ingen rolle, fordi at den forretningsmessige rammen rundt det for Entra som privat vil være den samme som det den for dem nå. Eneste forskjellen og det kan jeg jo forsikre om, at vi har en nær dialog med Entra om disse spørsmålene, og prøve å formidle også distriktskommunenes syn, slik at Entra klar over det, og tar det med seg i sitt arbeid. Og vi støtter opp om disse distriktsinitiativene, og det ikke noe mål for oss at Entra skal gjøre investeringer som i konkurranse med det, men det Entras beslutning til sjuende og sist.